Hei, jeg heter Kine, og I dag så tenkte jeg bare vise litt av det jeg driver med hekling om dagen. Først har vi den posen her. Oppi her så har jeg noe jeg koser meg med litt grann. Og det er egentlig, så var det ikke så godt gjennomtenkt, fordi jeg kjøpte ett garnnøste av den typen her. Og det er sånn merinoull, og det er så mykt og godt. Men jeg visste ikke helt hva jeg skulle gjøre med det. Så det ble til at jeg begynte å hekle trekk til varmeflaska mi, som er eldgammel og så litt sånn slitent ut. Så det her hekla I halvstaver, og det blir så mykt og godt og fint. Det er helt utrolig. Så det her blir bra. Nå har jeg et garnnøste til. Så det er en av de tingene jeg jobber med nå om dagen. Men jeg jobber jo med flere ting også. Skal vi se. Bare få lagt vekk den. Sånn. En annen ting jeg jobber med, det er et slags kjøkkenhåndkle. Det skal bli større enn det her. Hvor mye større er jeg litt usikker på. Men de pleier å bli cirka 34 centimeter bred. Ish. Ja. Og det er egentlig bare en bestemorrute som jeg har fortsatt med rundt I det uendelige på en måte. Bare rundt og rundt og rundt. Så ja. Og så når jeg har fått den cirka så stor som jeg vil ha den, så er det 2 runder med fastmasker, og så lager jeg en liten hank da, I et av hjørnene der. Så sånn gjør man det. Men jeg tenkte at jeg skulle fortsette her. Og da er det rosa, og da er det Drops Paris jeg bruker. Og fordi jeg er litt grann lat, så er det heklenål størrelse 4,5. Og en annen ting jeg driver med er å prøve å få endre grepet mitt. For jeg sitter jo som regel og hekler sånn. I skalpellgrep, tror jeg det heter. Litt usikker, men det er jo sånn du ville holdt en skalpell. Knivgrep. Men jeg prøver å få meg til å hekle med blyantgrep da. Det er ikke det enkleste I verden, men heldigvis da, så har jeg ikke heklet så lenge. Jeg har jo bare heklet siden, ja, høsten 2020. Så det er sånn, la oss si, cirka 9 måneder da. Og så har jeg ikke heklet så fryktelig mye heller egentlig I løpet av de 9 månedene der. Jeg er litt treig. Bruker mye tid på prosjektene mine. Får liksom aldri ut fingeren helt da. Det er vel egentlig det som er litt sånn typisk meg. Men det er ikke noe å sette seg ned og begynne å grine av det. Nei, det er det ikke. Så det er jo det jeg gjør nå om dagen. Så da var det 3 staver der. En luftmaske. Og så er det bare å fortsette. Så som du sikkert ser, så går det ikke sånn superfort. Og det er både fordi jeg ikke er så veldig kjapp, men også fordi jeg jobber med dette her grepet mitt da. Sånn, jeg ser også at jeg må dra ut litt mer garn her. Jeg pleier egentlig å ha garnet liggende I en kurv på gulvet, og så bare drar jeg ut når jeg trenger det. Sånn.
Jeg ble nylig ferdig med forsiden av et putetrekk i bestemorsruter. Det var 30 granny squares som jeg heklet sammen. Og så, fordi jeg egentlig ikke helt fant ut hvordan jeg ville ha baksida, så få med alt garnet, sånn. Fordi jeg ikke helt fant ut hvordan jeg ville ha baksida, så sydde jeg det fast på et hvitt putetrekk bare. Så det ser fint ut på forsida, og så er det et vanlig putetrekk på baksida. Men planen da er en dag, kanskje i vinter eller noe sånt, å lage en hel 100% hekla putetrekk. Sånn, da har jeg laget 4, og så bare innmari mange igjen. Har jeg noen andre prosjekter da, som jeg vil prate om? Jo, jeg begynte på et handlenett. Det var ganske artig en periode, og så ble det veldig mye garn egentlig. Det ble så svært, så det ble så mye garn, og så var det vanskelig å bare på en måte hekle seg rundt, fordi jeg måtte snu på sånn svært prosjekt hele tiden. Så det har jeg lagt litt fra meg nå. Men jeg har jo lyst til å fullføre det også. Ja, utenom det så driver jeg mest med små prosjekter, egentlig mest for å for å ikke miste den der gleden ved å fullføre ting da. Men jeg har veldig lyst til å hekle større ting også i fremtiden. Men jeg tror kanskje jeg trenger litt mer øvelse, og så bare få kjenne litt på den mestringsfølelsen der. Jeg tror kanskje jeg skal lage en video der jeg viser frem noen av de tingene jeg har laget, som jeg fortsatt har da, for jeg har gitt bort en del og sånne ting. Men sånn utenom det da, så kan man jo også gå inn på Instagrammen min, som jeg linket til her på kanalsidene, og se på de tingene jeg har lagt ut der da.
Sånn. Så det jeg gjør da, det er 3 staver, og så er det 1 luftmaske, og så er det 3 staver til. Men i hjørnene så er det 2 luftmasker. Sånn at det blir en ordentlig firkanthjørne. Jeg har også vært på butikken i dag og kjøpt litt mer garn. Det var ikke sånn mye garn, men 5 nøster med naturfarget Drops Paris. Jeg skal lage en sånn som det her i julegave til noen. Noen som er veldig glad i skog og natur. Og da tenkte jeg å lage det i en slags mellom mørkegrønn og naturfarget og brunt. Det tror jeg blir veldig fint. Og da jeg var der sist og kjøpte grønnfargen, så viste det seg at de var tom for naturfarger. Så da sendte de meg en SMS når de fikk det inn, som var i går. Og så var jeg innom der i dag og kjøpte det. Og så bruker jeg jo ikke 5 nøster av 1 farge til dette her, men det er alltid veldig greit å ha litt naturfarget garn liggende. Her har jeg brukt helt hvitt. Så nå har jeg kommet meg gjennom det første hjørnet. Da er det bare 3 igjen.
Der. Viktig å få med seg alle de små trådene. Irriterer meg litt hvis jeg ser at jeg har knotet det til på et eller annet vis sånn. Veldig plagsomt. Oi, oi, oi. Jeg ser at neste gang jeg skal lage en liten snutt her, så skal jeg i hvert fall ha garnet liggende i kurv på gulvet, sånn som jeg pleier. Det var dårlig planlagt i dag. Ja. Skal vi se, så her er hjørnet her. Da har jeg lagd 3 staver der, og så lager jeg 2 luftmasker. Og så er det 3 staver til i samme hull. For da får du sånne fine hjørner. Sånn som det er. Så der har vi et nytt fint hjørne der. Så er det bare å fortsette å hekle med en luftmaske der, og 3 staver i neste. Oi. Gikk det litt unna. Sånn.
Sånn, det blir ikke så verst det her. Hvis du ser på den forrige videoen min, som var den første som jeg la ut, så hekler jeg sånn her. Og det prøver jeg å slutte med. Så nå er det denne måten i stedet. Tingen er den at jeg vil fortsatt holde på garnet hele tiden. Og det er jo litt upraktisk, sikkert. Men jeg prøver å gjøre det så lite som mulig, da. Må trenge med enda mer garn. Ja. Prøver ikke å ta ut så mye som jeg gjorde i sted, for da blir det bare knute på tråden. Det var ikke noe særlig stilig. Så etter at den her er ferdig, så skal jeg fullføre den varme flaska mi i det kjempefine ullgarnet. Eller varme flasketrekket, da, fordi flaska er jo... Det er en sånn helt basic flaske som var kjøpt på apoteket for en gang for 10 år siden eller noe sånt.
Så er dette det tredje av 4 hjørner. Sånn. Hjørnet ferdig.
Se her. Nå er det ikke lenge igjen før vi er ferdig med den runden her. Sånn. Der. Da har vi kommet rundt. Så klipper jeg garnet. Sånn. Og så her. Det er en sånn liten hjemmesnekra ting jeg har. Det her er min saks. Og så har jeg en magnet på saksa. Som jeg har nåla mi på. På den måten så vet jeg alltid, hvis jeg trenger å legge fra meg nåla og klippe litt og sånne ting, så bare legger jeg nåla opp på saksa, så har jeg den tilgjengelig hele tiden. Sånn, det var litt mye garn her, men det gjør ingenting. Så da er det en luftmaske der som jeg har dratt tråden gjennom, ut av, og så tar jeg i den første staven, som for øvrig er luftmasker. Sånn. Og så gjennom der, og så gjennom den under. Så ligger jeg dra til der. Holde og dra den ned. Sånn, da ser den fin ut forfra. Og så er det å feste den bak da. Bare gjøre sånn her. Jeg kan både dra den videre bort sånn, og så feste den i her et sted. Jeg tror kanskje jeg gjør det nå.
Vi kan ta den gjennom der. Så husk at jeg er ny i det her, og jeg er ikke noe ekspert, langt derifra, og jeg liker å lære. Så hvis du har noen tips eller triks eller råd, så skriv det gjerne i kommentarfeltet. Fordi det finnes så utallige måter å gjøre ting på. Og dette her er helt nytt for meg egentlig, så jeg er langt ifra noe utlært. Jeg bare leker meg med garnet, lærer litt av folk jeg kjenner og folk jeg ser på internett. Sånne ting. Sånn, da var en tråd av, og så var den andre her. Det var den jeg startet med. Sånn. Og da var det her jeg startet, og heklet bortover der. Og nå er tråden festet bak. Så er det bare å gå over og rette ut litt grann. Passe på når jeg oppbevarer den, at jeg kanskje bretter den litt fint. Sånn. Og så er garnet klart til neste runde. Sånn. Jeg har mer av hvert garn, men ja. Sånn. Og heklenåla og saksa med. Så ja, takk for at du så på. Skriv gjerne i kommentarfeltet hvis du har noen gode tips eller triks eller noe annet. Trykk gjerne på abonner-knappen nå hvis du har lyst til det. Og så ses vi en annen dag. Takk for nå.